Ja. Hei, Jens Vatne, du vår lørdagsgjest. Og hei, takk for det. At du har noe spennende å fortelle fra en helt ny regatta i Italia. Du jo ellers godt kjent i Norge for ditt engasjement i Melgis 24-klassen. Ja. Og det kanskje også grunnen til at du kom med i denne regattaen her. Den heter altså da... hva heter den? Den heter så meget som Nostra Rosa Tour, som er en regatta som går Italia rundt. Fortell litt mer om regattaen og hvordan du kom med på dette. Ja, du har helt rett at det er mine kontakter i Melges 24 som gjorde at jeg ble med på den regattaen. Jeg fikk en telefon fra Ricardo Simonescu som ønsket å ha meg med og mitt lag med på den turen som hette, som du sa, Nostra Rosa Giro d'Italia, som egentlig er en seilkonkurranse som startet i Genoa. Og så gikk han videre nedover langs kysten ned til Napoli, og så fortsatte han på andre siden, og i disse dager så avsluttes han i Venezia. Men du ble bedt om å seile noe så eksotisk som en katamaran. Det ikke det du seilte til daglig. Hvordan var det? Nei, dette en trimaran, en Diam 24. Den kjent fra Tour de Vola, som seilingens Tour de France. Da. Det var ganske annerledes. Det er kjekt å prøve noe nytt. Ganske nytt. Det var jo en tremanns trimaran som der båthandlingen er ganske annerledes enn i en Melges 24. Og slagene var vel egentlig de verste, sånn sett. Men utrolig moro. Den regattaen den inkluderer flere klasser. Det er denne trimaran-klassen. Og så er det jo en double-handed klasse, og det skal være verdensmesterskap så vidt jeg har forstått, i denne klassen nå, i en Beneteau Figaro-båt. Og så ja. Er det en klasse til for offshore, stemmer ikke det? Nei, det er en klasse for foilere, altså kite-foiling. Så det er helt rett. Det er Diam 24, og så er det Figaro 3, og så er det kite-foiling, som er de tre klassene. Mm. Men regattaen går Italia rundt, og dette er noe som Ricardo har jobbet med en god stund, vet jeg, og han har vel med seg marinen i Italia, som er en viktig støttespiller der, og det er vel også da en del som ønsker å bruke regattaen til å promotere Italia som destinasjon for turisme og seiling. Ja, den koblingen opp imot mot militæret er veldig viktig. De har et eget lag med, som heter Marina Militare, og mange av disse basene, eller der som hadde plass, altså for han sette opp en sånn regatta village, veldig fancy lagt opp med trailerer som ruller ut og slår opp både telt og butikker og så videre. Mange av dem var i disse marinebasene, og jeg snakket med en del av disse militære nede fra Italia, og for deg var det viktig å knytte sjømannskap og seiling inn mot militæret. Så dette var viktig for deg å få den connectionen. Og for Ricardo så har han lenge vært associert med Audi, sponsoren Audi, men har byttet ut disse. Så målet deres er egentlig å bare øke i størrelse. Nå har han en treårsavtale på disse Figaroene, og han har en treårsavtale med Diam 24. Sånn at han tenker på å få flere og flere seilere med dette. Og så når vi var der nede, så koblet han seg sammen også med en sånn Diam Sailing Tour som er i Oman. Så han prøver egentlig å bygge videre og få dette til å bli en større internasjonal konkurranse. Men på Figaro 3 så har de nå VM, det er helt riktig. Ja, han har vært veldig ivrig for å få til double-handed mixed i OL, vet jeg, og derfor var det viktig for han å få denne klassen som en del av hans arrangement. Han arrangerte jo Europamesterskap for dette i fjor. Nå har han jo også blitt leder for et Volvo Ocean Race-prosjekt fra Italia.
så han jo ganske fremtredende i italiensk herresport for det, eller så kjenner vi han jo fra Melgis miljø selvfølgelig. Det helt riktig, han har finger med ganske mye, han både i den italienske, altså han har aner eller kontakter inne i den olympiske komiteen i Italia, og har jobbet mye opp imot forbundet der nede. Han som satt vel i World Sailing for Italia, det en god kompis av han, så han er godt bevandret inn i det, og hatt store båter selv. Han hadde vel en TP52 år som han drev en periode. Så Ricardo, han er inne i masse i den italienske seilsporten. Ja, han var jo vicepresident, også vicepresidentkandidat til World Sailing over siste valg, men ble ikke valgt. Han har engasjert seg i disse tingene, og som du var inne på, denne regattaen som går rundt i Italia, det litt etter mønster fra Tour de France d'Avoile, som jo blitt en veldig stor regatta i Frankrike, og dette kan da bli tilsvarende i Italia. Fortell litt om selve regattaen, hvordan gikk det med dere? For det første så vil jeg si at med hele turen, den varer jo en måned, og den har vi delt i to, så laget vårt som har satt opp, det måtte vi dele i to. Den første delen da seilte Jørgen Vatne, altså min bror, og Simon Kokk med oss de første 14 dagene. Og i den andre runden nå så er det tre andre seilere fra Østlandet som er med. Mats Nassum Olsen, Daniel Andersen og Emil Bauk. Emil Bauk, ja. Ja, de seiler nå. Det som vi oppdaget i denne klassen ganske fort var at de hadde en minimumsvekt, og den var på 210 når man leste klassereglene, så vi var nok litt for tunge i forhold til den. Vi hang med i enkelte salaser når det var mye vind, men på denne tida i Italia så er det ganske lite vind, så de aller fleste regattene gikk egentlig i veldig lite vind. Og da handler det jo om å få skrog til lo, det må opp, og så mye som mulig i forhold til midtskroget. Så da hadde vi Simon Kokk, han seilte litt med Knut Frostad på disse større flerskrogene som han holdt på med en periode, så han hadde en del boathandling-tips derifra. Men vi var rett og slett litt for tunge i forhold til de vindene som var der nede. Mm. Disse som seiler der nede nå, de har avslutning i Venezia. Jeg snakket akkurat med Mats som leder den trioen som er der nede nå, og de vant et coastal race blant annet, og har hevdet seg litt lenger oppe på lista enn oss. Men det er klart at vi traff blant annet en kvinnelig OL-deltaker fra Sverige som seilte med et Luna Rossa-teamet. Hun hadde seilt Nakra 17. Cecilia Johansson. Og veldig mange av de som gjør det godt, de har seilt flerskrog lenge. Mm. Det var jo en av grunnene til at vi faktisk ble med på dette, var egentlig for å prøve noe nytt og få litt av nye impulser, for vi har seilt mye Melges, så da får muligheten til å seile noe helt nytt. Det var veldig spennende for oss. Og ikke minst det å på en måte få gi muligheten til disse ungdommene som er der nede nå, det var også viktig for oss også. Og så er det en annen ting, man knytter egentlig ganske mye kontakter. Vi knytter egentlig veldig tidlig kontakt med Sailing Team Oman, som er et helproflag, som har seilt alltid med fra Extreme 40, GC 32, Mod 70 og Far 30 og masse forskjellig. De traff med nedere, og de ligger vel an til å vinne hele biten, eller hele touren, så de fikk meg masse tips av, men klart ikke helt omsette det i gode resultater denne. Mm. Det gjorde meg. Er dette en regattaform som kunne passe for norske kysten, tror du? Jeg snakket egentlig med Ricardo om det. Jeg synes egentlig vi burde hatt noe som heter Tour of Norway, på samme måte som dette her.
Definitivt. Vi kom ned dit, da hadde aldri touchet båten i det hele tatt. Han kom i en såkalt D-boks, altså en dockboks, der masta deles i to, og skrogene plukkes fra hverandre. Det er egentlig to 4 19 mm bolter som holder tverrbarene, og er egentlig ganske enkel å sette opp. Så vi brukte vel etter hvert, da rigget vi vel den opp og ned 4 ganger. Siste gangen brukte vi 1,5 time, så det er ikke en vanskelig båt å sette sammen. Og det å ha en sånn kombinasjon som denne Tour Giro d'Italia har, da, der man har en kombinasjon av baneseilaser og kystseilaser, vil jo passe Norge og norske kysten helt perfekt. Man kunne kanskje tenke seg at man hadde de eksisterende båttyper og ikke importerte noe nytt for anledningen, men at man seilte i Melges eller J70 eller Absolutt. H30. Det er masse. Ja, det er masse muligheter til det. Det som er litt av fordelen, altså hvis du seiler en sammenhengende runde, så er sånne kjølbåter som J70 og Melges passer jo helt fint til dette. Absolutt. Du blir jo forbundet spesielt med Melges-klassen i Norge. Hvordan ser du den klassens fremtid her? Fremtiden er på en måte egentlig litt opp til seilerne selv. Man har nå avblåst i disse timer covid, den skal man nå åpne samfunnet igjen, og det er et enormt løft som både Melges-klassen og hele Seil-Norge egentlig må gjennom nå, og få folk til å bruke båtene sine igjen. Man har hatt god tid til å se på seiling som den aktiviteten vi har. Skal vi bruke så mye tid på det? Og jeg tror at nå handler det om å få folk ut på banen og vekke til livet disse miljøene igjen, fordi det er like tøft å seile Melges nå som det var før covid. Og når vi var nede i Arendal, for vi hadde NM i Arendal her forrige helg, så var det kjempegøy, og optimismen blant flåten der, den var absolutt til stede. Så jeg ser absolutt gode fremtidsutsikter for Melges i Norge. Nå kommer der opp et mesterskap i Danmark neste år, og det er litt viktig at man har store internasjonale mesterskap i nærheten, og beholde NM-status og så videre. Så det som jeg hørte på brygger nede i Arendal, det er at mange av de som har vært med lenge, og kanskje har en litt eldre båt, de vil oppgradere til en litt nyere båt, og forbli i klassen. Så jeg tror klassen absolutt har en fremtid i Norge. Må man ha nye båter for å hevde seg? Blir det bløtt? Nei, man må ikke det, men sånn som de som har vært med lenge og vært delt altså i toppen, de velger kanskje å oppgradere utstyret. Men det er ikke et sånn kjempebehov, fordi det er båter som seiler med lave byggenummer som hevder seg godt nå, både i Norge og internasjonalt. Det er vel mer en personlig preferanse. Vi får håpe at seilsporten tar seg opp igjen. Det synes jeg den allerede gjør. Vi har sett mange eksempler på at seilingen har trivdes godt i disse pandemitidene. Og så er det så veldig morsomt at noen som der reiser til utlandet for å hente impulser fra hva som skjer i land som Italia, Frankrike og andre som er store seilsportsnasjoner. Så kanskje du kan ta med deg noe hjem og inspirere til nye tanker i Norge. Ja, jeg synes det er veldig spennende å dra ut. Det er en veldig unik opplevelse å få være med på. Med, som sagt, knyttet kontakter med Team Sail Oman, og de har jo invitert oss ned til Oman for å seile. De har en 8 eller 10 sånne Diam 24 der nede, og det kan godt hende at vi faktisk gjør. Litt vår greie også med Melges er etter hvert å prøve å få med yngre, nye seilere inn i dette. Altså, jeg har jo hatt et såkalt U30-lag i Melges, og brødrene Nergård har hatt dette Mås-prosjektet, og det handler jo egentlig om å gi yngre seilere en sjanse til å komme inn i seilsporten med Melges. Så det er mye spennende som kan skje. Men et Tour of Norway, det har jeg tro på. Ja,
det blir spennende. Håper at det kommer noe ut av det. Men da sier jeg takk for praten, Jens, og så får du ha en god høst på Vestlandet. Håper du slipper unna de verste stormene. Takk for det, Mikkel. Takk for en hyggelig prat, og så høres vi på. I like måte.